Det begynner å bli en stund siden sist, men hei og velkommen til en ny vlogg. Dette er en av grunnene til hvorfor det er lenge siden sist. Det er et relativt stort garasjeopplegg her. Det er veldig mye bråk hjemme hos meg. Men i dag så tenkte jeg skal forlate huset, for det der er en forferdelig lyd som er ganske slitsom å sitte i hele dagen. Og så skal jeg vise dere noen supergode tilbud med tanke på at det er Black Week. Og den aller første har jeg bak meg. Alle bildene jeg har i huset mitt er Desenio. Desenio kjører en helt vill kampanje denne uka her. Her er de jeg har valgt. Altså, det her gir meg så mye glede. Hvor søte er ikke de? Og så har jeg litt sånn der visual under her. Jeg kommer til å linke til alt jeg har valgt under videoen, men jeg tenkte jeg skulle si at koden Eveline40 gir deg 40% rabatt. Det er faktisk helt rått. 40% rabatt på posters fra Desenio. Se på den her. Det er alltid vanskelig å vise dere sånn på høykant, holdt jeg på å si. Men her har jeg også satt opp en av mine favoritter. Den her ser litt sånn gullaktig ut. Sammen med pottene mine og den der, så ser det så bra ut. Inn på gjesterommet også, så har jeg prøvd å gjøre litt om. Så nå ser dere jeg har gjort litt om i hyllene her. My book, a perfume book, and this poster. Hun der er jo attitude, hun chilleren, hun tar livet med ro. Så før vi stikker ut og kjøper julepynt, eventuelt noen julegaver. Altså, det er litt vanskelig for meg kanskje å vise julegaver her, i tilfelle venner eller familie ser på den videoen her. Men skal i hvert fall kjøpe noen julegaver og kjøpe julepynt. Koden Eveline40 gir deg 40% på posters fra Desenio. All info står under, men det kommer i hvert fall til å vare fra 26. til 28. november. Nå skal jeg gå opp igjen, for jeg skal vise dere noen andre jeg også har fra før. Jeg er så fornøyd med at jeg har lagt de her liksom vannrett og ikke loddrett. Jeg synes det ser litt sånn, det ser litt mer eksklusivt ut. Jeg har jo også to inne på soverommet. Og så har jeg to av mine favoritter her. De her passer jo perfekt inn på mitt beautyrom. Leppestift, en Chanel-parfume. Det er superfine gaver også. Dere husker kanskje siste gang når jeg bestilte fra Desenio, så bestilte jeg til en del veninner. De har jeg gitt ut. Men også kjempefin julegave å liksom ramme inn en litt mindre ramme, for eksempel, med en sånn kul quote. Og at det er kjekt at man bare kan ta ut posterne i rammene man allerede har hengt opp, og bare bytte ut etter sesonger, eller hva enn det måtte være. Så nå er vi en ekte VIP-gjeng som får et tilbud på 40% på posters. Det gjelder ikke handpicked og rammer. Altså, handpicked er en kategori, men det er alle posters, altså det som er inni der. Forresten, har dere lyst på en video hvor jeg liksom gjør til i garasjen? Jeg vet det sikkert høres dritteit ut, men jeg kommer til å få et ekstremt stort loft der oppe, og da tenkte jeg skulle organisere med esker, legge ting fint. Ja, dere skjønner jeg mener. Si fra hvis dere vil ha en sånn video. Nå skal jeg sorte dere til bilen. Jeg tror jeg har fått fram nå at jeg elsker jula, men likevel så er jeg litt sånn der hver gang jeg skal kjøpe julepynt, fordi at jeg er ikke glad i rødt, jeg er ikke glad i lilla, jeg er ikke glad i typisk julefarger. Derfor er jeg også veldig glad for at jula har blitt veldig gull, at den har blitt veldig sølv, at man liksom kan mikse og gjøre ut sånn som man vil. Derfor må jeg se hva kan jeg gjøre hjemme nå som ikke blir rotete. For jeg synes ofte at det å pynte til jul kan bli veldig rotete. Men jeg har sett veldig mye fin julepynt i år, så vi skal se. Vi skal se hva vi finner. Forresten, vi har akkurat fått Max. Jeg tror vi flyr forbi det her nå. Ja, vi har akkurat fått Max i Grenland. Hva synes dere er best? Liker dere Max, Burger King eller McDonald's best? Er det flere? Eller kanskje det er best med Max eller McDonald's? Burger King, jeg føler at de har ingenting å stille opp med. I hvert fall, hvem liker dere best? Jeg personlig tror jeg er mest fan av Max. Altså, luksus-shaken på Max. Altså, det er i en klasse for seg selv. Det er så godt, kanskje skal ta med seg på vei hjem. Nå er vi i hvert fall veldig nærme bord, så jeg tenkte jeg skulle innom der og kikke litt på hva de har av julepynt. Så da ses vi der inne. And here we are.
Hva skjedde nå? Jeg fant ingenting! Hæ? Jeg skulle liksom gjøre så mye og finne så mye fin julepynt. Jeg fant ingenting jeg ville ha. Jeg må tydeligvis innom litt forskjellige butikker for å se hva jeg finner, for det er helt sjukt. Altså, du så jo hvor mye julepynt det var der. Jeg tror bare at hodet mitt er egentlig ikke klar for julepynt enda. Jeg har liksom ikke laget et konsept. Jeg vet ikke hva jeg skal ha. Skal jeg kjøre gullhjul? Skal jeg kjøre sølvhjul? Skal jeg kjøre hvit? Litt rødt? Altså, jeg er veldig usikker. Så jeg fortsetter min ferd. Da tror jeg jeg skal stikke innom Rusta. Jeg skal stikke innom Europris. Klas Olsson? Ja. Jeg stikker litt forskjellige plasser og ser hva jeg kan finne. Jeg la akkurat ut, og det her kan faktisk være litt funny, fordi jeg la akkurat ut hvor jeg spør dere om deres upopulære meninger. Dette har jo blitt en skikkelig trend, at alle skal si sin upopulære mening. Jeg har jo ekstremt mange meninger, også upopulære meninger, men jeg har lyst til å se hva dere har som upopulære meninger, så kan jeg dele det, altså, eller si om jeg er enig eller ikke i løpet av videoen. Synes det er litt gøy egentlig. Men bli med inn på Møbelgården. Safety first! På Europris fikk jeg faktisk kjøpt noe. Altså, de har så fint gavepapir. Så jeg kjører hjem nå, og så viser jeg dere når vi kommer hjem. Altså, jeg har så mye greier. Jeg har fått en liten pakke. Og her er det jeg har kjøpt i dag. Dritmye dorull. Jeg kjøper alltid det hvis jeg er på sånne storhandlesteder. Jeg skal vise dere hva annet jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt Plumbo rørvask. Dette er jo så festlig. Jeg har kjøpt svamper. Svamper er kjekt å ha, til og fra lapper. For det her vet jeg ikke om dere vet, men Europris har et av de beste plassene, synes jeg, å kjøpe liksom gavepapir og så videre. For de er så sykt fine. Bare se så fint det båndet her er. Samme også i papir. Jeg skal ta det opp som anker så dere kan få se. Det her er umulig å pakke inn med, men det er så jækla fint. Så jeg har kjøpt 3 ruller med innpakningspapir. Og hvis dere synes det her, den her er vanskelig å pakke inn med, så kan dere bare bruke en dobbeltsidig teip eller noe sånt nå. For jeg ser så mange morsomme, upopulære meninger. Altså, det er noen jeg bare ikke skjønner en dritt av. Altså, det er så mye gøy og helt sykt at jeg lurer på om jeg skal ta noen i dag. Og så skal jeg lage en hel video på det her. Hvis dere vil ha det, så kan dere jo skrive det ned eller gi videoen en tommel opp. Jeg tror det kan være fett å bare se hva slags. Altså, dere har noen syke meninger da, for å si det sånn. Men før jeg svarer på det, så tror jeg jeg skal lage en liten lunsj. Litt eggerøre og litt sånn. Da skal vi ha egg. En stekeplate. Mix, mix, mix. Jeg har forresten finnet en veldig fin plass til dere nå. Dere står oppe på stekeovnen min. Dette er det beste setupet jeg har hatt på lenge. Og så tar jeg 1, 2, 3, 4 med salt. 1, 2, 3, 4 med pepper. Jeg liker å ha litt gressløk oppi, men det er ikke veldig ofte jeg har fersk gressløk. Så da blir det gressløk på boks. Så bare mikser jeg det her opp. Så bare putter vi den oppi her. La jeg det bare stå litt grann. Så tar jeg som regel noen knekkebrød ved siden av. Dette er forresten det beste knekkebrødet ever. Dette har jeg spist i mange år. Elsker Sport Plus fra Vasa. Å nei. Akkurat nå så tar jeg på krebstikksalat. Er det en upopulær mening? Å like krebstikksalat? Egg. Og lunsjen er servert. Så la oss ta noen av deres upopulære meninger. Det første her er, når mennesker kun snakker om seg selv hele tiden og aldri spør deg om noe. Jeg er så
enig. Jeg kjenner faktisk ganske mange sånne mennesker som hele tiden snakker om seg selv, som hele tiden skal fortelle hvordan det er eller det er, hvordan de har hatt det på jobben, hvordan de har hatt det der, hvordan de har hatt det der. Og så har på en måte samtalen gått så langt at jeg tror ikke de engang tenker over at man skal spørre andre. Noe som kan skje den beste. Altså, jeg er ikke så glad i å snakke om meg, så jeg spør veldig ofte om andre, liksom. Hvordan har det vært for deg? Hva har du gjort? Om en gang vi kommer inn på meg, så kanskje jeg liksom legger det over på andre igjen. Men det er jo veldig kjipt hvis man har sagt, ja, hvordan har du hatt det på jobba? Og så blir bare samtalen satt i gang, og så egentlig så kanskje man spurte fordi at du skal bli spurt tilbake. Men det er det ikke alle som tar. Så jeg er helt enig, det er veldig irriterende med mennesker som kun snakker om seg selv. Nei, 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 altså hva er det jeg ser, hva er det jeg ser? Ostpop med nougatti? Nei! Altså, nei, nei, kutt, kutt, nei, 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 nei. Jeg er ikke enig i denne kombinasjonen i det hele tatt. Jeg klarer ikke når folk sover med sminke. Det er uaktuelt å sove med sminke. Altså, hvis jeg hadde vitnet at noen sover med sminke, så hadde jeg tatt en liten wipe, ja, også, og liksom wipet det vekk mens de sov. Det er jeg helt sikker på. Jeg synes det er helt, altså, det er et nei. It's a no. Jeg synes nyttårsaften er en kjedelig dag. De fleste har jo veldig forskjellige tradisjoner i jula, men jeg tenker at nyttårsaften er jo en litt sånn pressure, altså en dag du føler at kanskje du skulle vært med venner, kanskje du skulle vært ute og festa, kanskje du skulle ha smelt opp 100 raketter. Altså det spørs jo hva du sammenligner det med, men hvis du da heller velger å for eksempel bare være hjemme, alene, eller med noen, eller hva enn, så kanskje det kan bli en kjedelig dag, det er jeg helt enig i. Jeg har valgt begge deler, jeg har ofte noen ganger bare ikke gjort noen ting, og så andre ganger så har jeg feiret skikkelig, så jeg vet ikke om jeg er enig i det. Det er en kjedelig dag hvis du gjør det til en kjedelig dag, tenker jeg. Dette er faktisk en vanskelig en. At det er helt innenfor å prioritere jobb og egne mål over tid med venner, familie og kjære. Jeg kjenner meg så igjen i denne. Jeg synes det er helt innenfor i perioder, men samtidig, familie går ingen vei. Venner, det er jo forhold som må liksom pleies, hvertfall litt av og til. Kjære, altså en kjæreste, det må i hvert fall pleies, tenker jeg. Hvis man bare velger jobb, og bare velger egne mål, og bare tenker på seg selv, så kan jo det der bli en litt sånn egoistisk tanke til slutt. Veldig mange tåler veldig mye. Altså, jeg vil sagt at jeg er en person som tåler at andre velger sånne ting overfor meg, eller altså i stedet for meg. Men jeg tror nok ikke man skal gjøre det der hele livet. Da er det nok fare for at man kan ende opp litt alene. Men noen får jo det til oss, og kjør! Jeg mener at hun/han er bare sånn, er en jævlig dårlig unnskyldning. Hvis jeg forstår det riktig, så er det sånn at hvis en person har vært idiot, eller er idiot, eller sier noe idiotisk, så sier en annen, ja, ja, men hun eller han er bare sånn. At det er en jævlig dårlig unnskyldning, det er jeg helt enig i. Du er ikke født frekk. Du er ikke født slem, det er valg du velger å ta. Generelt, ja, hun er bare sånn, eller han er bare sånn, da tenker jeg at da bryr du deg ikke lenger. Hvis du finner unnskyldninger til at en person er bare sånn, så stiller du ingen krav til den personen. Da mener du bare at, ja, den er sånn, og den skal få lov til å være sånn. Nei, jeg er enig. Det er en jævlig dårlig unnskyldning. Herregud, det her var så gøy. Jeg vil gjøre mer. Pepsi Max er bedre enn cola. Jeg personlig liker ingen av delene. Jeg drikker ikke brus eller sånne ting med kullsyre. Jeg er ikke så veldig glad i brus. Men det er en ting jeg vet, og det er at jeg hater Pepsi Max. Hvis jeg først skulle ha drikt noe brus, så hadde det vært liksom Fanta eller noe sånt nå. Og hvis det hadde kommet med Pepsi Max til meg, det hadde ikke gått inn i min munn engang. Altså, nei. Tisse i dusjen? Gjør folk det? Altså, tisse folk i dusjen, det stinker jo tiss. Hvis folk tisser i dusjen, så ligger det jo liksom i røra. Kan man ikke tisse på doen, som mest sannsynlig er på samme rom som dusjen, og så kan du heller gå inn i dusjen etterpå og dusje. Jo. Nei, jeg tror de fleste er enige at det å tisse i dusjen ikke er innenfor. Ok, jeg tror jeg skal stoppe det der, men hvis dere vil ha en til sånn her upopulære meningsvideo, jeg synes det er dritgøy, så har jeg masse flere spørsmål innpå her som jeg kommer til å ta vare på, og samtidig så er jo klokka ikke så veldig mye, så de kommer bare til å fortsette å rulle inn. Men jeg tror egentlig at jeg skal avslutte denne videoen her, for hele den dagen i dag går egentlig til å sitte på dataen og jobbe og gjøre dritkjede ting. Men ikke glem vårt VIP-tilbud nå på Black Week. Da får du 40% med koden EVELINE40 hos Desenio fra 26. til 28. november. Alt er linket nede i infoboksen. Og igjen, hvis du likte videoen, så gi den en tommel opp, og så snakkes vi veldig snart igjen.